Ja, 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 men har noen nyere, har noe mer da, som jeg ikke har lagt ut. Det laget her synes jeg var helt jævlig å spille mot. Spiller litt at jeg kunne filme i dag da. Jeg har tatt to kameraer. Et sånn bra kamera den forrige gang, pluss det her da, for å filme. Det er bra! Hvordan feil var det? Var det slagfeil? Ja, standard. Løper! Det er bra. Det er jo alltid hyggelig det. Bra, André! Harlig! Arvid har den treen han skjøt. 1,5 meter utenfor... Han som takket meg til å være med på laget vårt. Wow! Get lost! 1-10. Det er Helveren. Han er ikke han... Jo, han er der. Han skjøt med... Hjemmat, hørte jeg her. Siste angrepet, gutta. Kom igjen! 10 sekunder! Nei, kom igjen. Fri kue. Hører du ikke om igjen, da? 2! Vet du om passningen igjen, da, gutta? Bra, Kai! Ja. Krytevideo, ass. Vi har så mye fantastiske passninger. Ta i gamle veien. Fra alle kamper. Ja, det har vi. Ja, det vet jeg vi har, men... sånne fantastiske no-look passes og sånne... Man vil at andre skal løpe her og der og sånn, da. Bruk screen. De har egentlig... Bra, Kai! Bra, Kai!
passninger, gutta! Fire turnovers og null poeng, det der. Hvor forsvaret vårt hen? Sikre passninger, kom igjen! Kom igjen, sånn gang egentlig, ja. Altså, med meg da, når jeg på... Halle! Au! Men gjør vi det samme med Parscap, så blir det mye suttring. Og da taper vi noen idiotkamper. Bra! Sånn ja! Bra tips! God tips! Oi! Oi, oi, oi! Oi! Her da! Herlig! Faen, altså, jeg skal inn og skyte en treer, det er eneste mål jeg har nå. Sette en eller to treere. Pass bak! Der, ja. Ja, det er nydelig. Rett inn. Hvem skal jeg bytte inn for, da? En vakker dag. Hvem bytte av deg, Iman? Jeg byttet vel med André. Da tar du payback, og så tar du André. Nei, det var Kai som byttet med meg. Ja. Ja, bra! Herlig! Vi klarer ikke å score. Du gjør en forskjell for dem, ja. Ja. Nei, de snakket om det på forhånd. Bra! De hadde en små forhold. Herlig! Så det. Der, ja! Sånn, ja! Her, kom igjen, Andreas! Jeg tror det er gøy det er å vise, legge det her på nett når du ser så dårlig å spille. Bra! Jeg skal skyttetrening hele sommeren, så bare gleder jeg til høsten. Skyter som en gjerning. Bra! Ha det! Kanskje? Kanskje? Vi får se. Oi. Ja. Kom da, se på ball. Ja! Hvorfor zoomet jeg ikke inn der? Jeg fikk jo filmet da. Helvete! Kan vi repise, sikkert? Ja, kanskje jeg kan zoome inn på videoen. Du kan zoome inn. Hva skjer der da? Skink i ryggen. Han fikk kne i ryggen. Kne i ryggen, da. Ja, det er digg.